I går, jeg følte jeg levde livet mitt helt normalt. Jeg drakk en del kaffe, spiste middag, laks, noen grønnsaker, ris, hollandaise, noen salatos. Jobbet litt hjemme, lagde en promo, skal til Haugesund nå i helgen med Dag Sørås og Kevin Kiele eller Per Ove Helle. Det var egentlig en vanlig dag. En vanlig dag. Etter middag så gikk jeg på do, og så det bare var et eller annet funket. Det var et eller annet feil. Og jeg bare tenkte, hva er dette her? Ok, dusjet da, kanskje det. Jeg tok en jogges, kom tilbake, dusjet igjen, på do, nydusjet. Bruker det lukte funk? Tenkte ikke noe mer over det, det lå murret. Hva er det der? Er det prostata? Er det rart at hunder kan lukte kreft? Jeg kan jo lukte kreft. Det stinker jo. Gikk på do en gang til. Fortsatt. Veldig rart. Sa det til damen. Det lukte litt rart. Jeg gikk på do. Hun bare, ja, asparges. Hun bare, asparagus! Ganske billig på Rematusen. Anbefaler det. Men husk, asparges er lik funkelukt hos mange. Der blant dette, tror jeg. Litte tips. Før du går til legen, legger det på bordet, bretter ut kinkene og sier, stikk han opp i prostata og finn ut om dette her kreft. Få en hund inn her. Lukt på meg. Det lukter funky. Hvor mange leger tror du ikke sier, har du spist asparges? Det skjer daglig i Norge. Tenk på det. Daglig i Norge kommer det folk inn til legen og sier, jeg har kreft på en hund. Jeg vet det. Jeg pisset og det lukte bare, det lukte funky, doktor, det lukte funky. Merker at jeg er skuespiller. Du merker at troverdigheten i den gråten ikke helt til stede. Men tenk på det. Tusenvis i året går til legen, griner, legger seg ned, sprer skinkene og sier, få den hunden inn og trykker den opp i rassen. Og så sier doktoren, forresten, har du spist asparges? Ja, that's it. Her, resept på. Ingenting. Tom resept. Det var bare en tom resept. Lapp der det bare står asparagus.